Vi får bara börja här idag. Och jag är glad för att jag som nekvar att du kan höpa inte det. Helt faktiskt här jag får vara ensam att höpa inte det. Jag får bjöda timon som via nät någon eisne är vara välkommen och hjärtligt välkommen till tikkon här till framlåna av en tillmäle för fellan och första sugarrökta fröingar för sugarrökta fackliga förläggar äger vi till stigar i äldreöknen i förrjun. Byan till att fela i första sugarrökta fröingar har lärt detta tillmäle görst var ett samstarv mellan Heimstøstonen WHO och ICN, International Council of Nursing, som samman får hållt vid ett avtag Nursing Now och skulle vara spaljås av lajkloten till sugarrökta fröingar innan hälsa, jaunrattende och fortfarliga boradikt innan hälsotjänsterna. Spurningen i Nursing Now yngste att svära var hver förläggar eia kom i spel för att trygga ötlun heimsins borgaren en jaunbjøst och diktagåa hälsotjänster. Fela i första sugarröktarfröingar har vi flere för efterlust en atlan för kvärt vid som samfälla eia av få för tampeningen som samfälla är nöjt till sugarrökt. Det är tropelt att mäta om tjänastan och vi vet att han bästa tar vi inte ha några iverskipa i atlan att styra fram emot det. Som i det, så det larslenar innan bæg sjukhusverset og eldreøkene som kvar søgnon legger vett og tjenestene til rattes. Det har gjort et meknar arbeid, men for å trygge enkeltan borgere, har det vært bedre vi mer samstarv i middelgærene. Sådant kan ikke borte fra at brøydinger innan helseverset vi stitter innlegginger tøyen og flyten til ambulant virksomhet legger et økt trøst av eldreøkene, som i det har finnet nekk flere oppgaver her kompleksiteten og røktene av nøk hakre stige enn for noen faun åren så gjerne. Fela i første sugarrøktarfrøyngar at tog fætan at avsetningar hver tjenester vi som samfella bjåa ødlom borgaren eier av gjørt av myndelagan og i hesson føren helsemalaраnon og almannamalaраnon således at alle borgere har rett til en dyktergående helsetjeneste. Hette her tilmelde vi har gjort, vidger bare sugarrøkta faglige forlegger og i eier være i eldreøkene for å trygge tjenestene. Det kan da ikke sørges borte fra at eldreøkene tørver flere fagbolker og tvørfaglig samstarv. For framman ligger et arbeid at utgreina den tvørfaglige røktartørven, og selv om ikke skipa samstarv i hesson sambandet, så samskifter felaget, begge vi helsehjelpere felaget og helserøktare felaget om menning av økene. Vantande kunne felagene komme vi en samlet tilmelde for hese fagbølger, her sjåner hottene til starsfølgene komme til skjønter. Eit helt sikkert, og det at eldreøkene tørver alle de faglige hensene som ber til å få fæter og at trygge seg av fagfølgene ståast i starvene. Jeg får gjøre året videre til Sundvia Lætjene, som sugarrøktarfrøyinger og master i folkehelsevisning, og Jon V. Kristiansen, og sugarrøktarfrøyinger og master i avancerede kliniske geriatriske sugarrøkt. Der får jeg skrive all dette og for å legge det fram. Takk for det, Olva. Fela i høytte og åkken for kjøtt flere arrangerende om å skrive et tilmelde om dette evne som Olva har lyst. Og som hun også langt har sagt, så vet vi at det primære øke, her som eldre øke en større parster, ser komplekst og viten tungt. Og det krever samstarv først om flere fag og også om gøyre. Men at det fele som oppe i dette, og til i samband med Nursing Now, så har vi lagt den av sugarrøktarfaglige forlager. Og dette så arbeidssetninger. Jeg skal bare si litt om byggnaden av tilmeldingen.
Her ser vi det Sindre om Nursing Now og Heimsmål 3, som handler om at gjøre øtlån etgångt til helsetjenester og i øtlån aldre, øyne eldre. Så ser vi det Sindre om demografi og hva har tøytning for helse og trevne til eldre. Til øyne området de hittar etter hvordan eldre er ikke skipa. Og hver her, og så kommer vi til inn av hva skal til, hver sjukkaraktærfaglige forelegger nøyere eldre øst. Og her underviser vi østene, tørven og avansere kliniske geriatriske sjukkerøkt. Så østene nøyere tjenester til eldre som områdende, så som fastan kommun, lakna av bostånden og geriatri i helseversjonen. Til østene områdende at det sjukkerøkterfaglige løsla av øtlån stigen og eldre østene. Det viser gransking. Og så har vi et vittjørst høvesavgjørende som eldre østene, og det har vi et hårsnegg om ved rekruttering av startsfolket. Og så har vi et østene vittjørst at det viser seg at eldre kanskje har avmarsket etgang til helsetjenester. Kommer det inn av gransking og syndrom tøknelige løsner eldre østene. Dette er det som tilmelder vittjør, men framlevende det. Her har vi valgt noen evner ut, det har vært rikvis mye, at vi har gjort alt. Og dette har vært så det som vi får ta oss om i det. Og i tilmeldingen har det vært trobult å finne forskere kanninger og gransking av sånne evner, og tog refererer vi i større mån til norrländska gransking, som vi i akkurat samfunnet kunne samarbeide oss vi, men vi er også noe vist til gransking av stedene. Så får jeg gjøre Jan hver året, som får jeg ta den første parten av sånne evner. Ett, två, tre. Ja, det høres. Ja, vi har hukt etter noen liklatøllen som vi har i førjen, og som Sonva sier, så er vantet denne gransking i førjen. Men hvis vi tenker etter hese første myndene, så viser hun nemlig, som Olva Øysten var inne i, at sjukradeierne av sjukrehuset er jo nekkfakkeier, så står det, fra i 6 til var nesten 14 dager til i 2020 til å komme ned av 5 dager. Så hvis vi har en graf også for de sørste årene, så sørger vi til at det heltes her nere. At alt som fløyre være så vidtgjørt og enten ambulant og gjerne i primære økene. Samstundes har vi tagt etter demografi, hvordan ser det så ut hos i årene, hvordan folk er vaksen og i eldre enda og det er jo til 2021 er det rettelig vakse, og de kjenner jo at prognosen er for fremman at det er for å vekse enda mer. Om vi så hittar etter hva det er som brukar sjukhusverket, så sørger vi til at det er jo stora mån til som er jo i eldre enda Så hvis vi hittar etter hals og utrustning, så sørger vi også til at hals og utrustning er de fleste i eldre aldersbøkken og ikke er det ovanta. Og her skal legges at se at her er røktere omtandikken, det er ikke vi og gjør her hals og utrustning. Så det er bare hals og verste kjolt. Så gjør det landsgranskåren en opptelling, og en øke var lagt ut til kommuner, her de talt og tøymer i høymarøkt og røkterhøymen og sambøylen. Og for hvordan jeg brukere var, og hvordan jeg var høyma. Og det viser at færre tøymer er i høymatjeneste og flere utrørsler til røkterhøymen stått. Ja, det var 2014, det gjør en analysing av søvlige gangene av eldrøsene fra 2005 til 2013. Her sast at hele brukeren i høymatjenesten er minket, med røkterens plassen er økt. Ness, som har gjort en kanning, som har skrevet seg et øke, viser også at i førjen har gangene av eldrøsene bort motvis grannalånden, ved at bytja dyr, røkterens plass,
heldur enn å styrke forebyggende tjenester til heimabyggvande. Røynger som tjeneste var til eldre var tidsen borster i 2009, men legger skal ha trett at nøkker øker vøyda til å det fortsatt en stol til røynger. Landsgranskåren teker sammen og sier at røkstranslossene fløyre, færre tøymer vøyter til heimarøkt, og samleier utrøsene økter. Det kunne være ser avhverst at ha tølforstående og ideer til sammenberinger. Vi melder til at slukar opptellinger vil gjøre av jaunan, just dette gjøre sammentellinger for å få en ivelesmynd, og således fylltja gongtene grundarlei under en møvligere ettermeting, og for å legge atlander for tjenestøyen og framiver. Og hentan oppgaven kom til dømes lige til kommunfellan. Hetta et ivelit iver starsfolk og halseversjonen, og som vi søker til, og som vi har poengterer det, at vi tar fokus av sjukretarfaglige foreløkker, som de søker så den største fagbalkeren av sjukrosen og sjukretarfaglige. Og i 2020 var 38% av alle som arbeider av sjukrosen og sjukretarfaglige. Menningar atlan for sjukrosverket som var gjort i 2016, og han viser oss ned at tørven og hals og starsfølge for at økjast. Og eldre økje kappa så vi sjukrosverket rekruttera starsfolk. Temafragrøyngen var i 2021 sier at temafragrøyngen til boskaparan at i sjukrosverket starvas 394 sjukrarøktarfrøyngar fulltøyar starsfolk. Framrokningar gjørtar i norrlænskon høpi og viser at tørvor verer av 30% fløyre i årsverskon vekna demografiske gongdena. Hetta merker at tørvor verer av 118 sjukrarøktarfrøyngon av 30, og i årene fram til 2030, som ikke så lengt vekk. Og så kunne vi feknast at Setjer teker en flokk av sjukrarøktarfrøyngon innan 30. Så hvis vi fører til starsfolk og eldre økjennom, og hette tidlig ur tema fra grønnene til boskaparanen, så sørger vi fagbalkene og eldre økjennom, og det største mån helsehjelpere fjellet førje, som 506 limer. Helserøktere fjellet kommer nest 195 limer, starsfolkene, og fjellet i førje 20-røktere vi 108 trus. Så som vi sørger så helsehjelpere fjellet største fagbalker, og her er også faglart og vi kommer inn til søttene. Og i budskapet fra grønnene er det sagt at aldersbalkeren vil følge iver forsvar for at vekse vi omløy 1200 folkene eller 22% kommende 20 årene. Tørveren og i eldre røkt vil 606 starsfolk at treet verande starsfolk og høpe. Omframt 338 ble boplass neste 20 årene, verande velfærdsstøye fra 2020 skal haldes i 2030. Herom framfører 308 starsfolk av pensjon neste 20 årene og eldreøsjen. Ja, så hesen spurningen om løyer øsne okken inn og faglighet og imot til eldreøsje. Ta og vi vet at vi tar øsne nek ofaglart folk i eldreøsjen. Og her melder vi til at en atlan vil gjøre for faglige menninger av øtlånstarsfolken. Og her melder vi til i alle noen at det har gjort det starsfolk av profiler til å si at det at man skrassetter forløkene ikke øtlånstarsfolken. Og utfra tog så gjør man en atlan for faglige menning av øtlånstarsfolken. Og ofaglar skulle oppstiges, og alt skulle ha forløkere, grunnleggende forløkere og sjukrarøkt. Vi melder til at styrke kliniske forløkene til sjukrarøkterfrøyngen som holdt, og i Danmark har man løst til dette ved at det var en utbygging i borgerne i skyepleie, og til nekve mater å gjøre ut på ved menning. Og som det ble nevnt her i inngangen, og som også en komponent i Nursing Now, at det er tilmalt at man får gjøre utbygging i avanserede kliniske sjukrarøkt, AKS. Jeg kommer nærmere inn hva det også. Og annars melder vi til at menning og geriatrisk sjukrarøkt og gerontologi øyre være til alle fagbalker.
Förlagarna till starsfolknon skulle avhållande männas och vi lojka haltast. Hvis vi tar etter rekruttering, så mangler, eller så skulle tjejen starsfolk at trettverande starsfolken i primæra gøyren. Og avbjørngen er ikke best å få nødt starsfolk, men til øyne en avbjørn av arbeidet de som er. Kanning, som var gjort i helse- og omsorgene i 2018, vi sjukkerhetterføringer tar en fokus på hva samråd eldre øyne, var at det er til jævlig tingearbeidet og eldre øyne, at det er gode muligheter for å oppbygge en relasjon. Det ble nevnt at de som sjukhusen skulle alt gjenge kjøtt, men det i primæra gøyren var gode muligheter for å oppbygge en relasjon, som tydninger mye. Faglige foreløger ble til sagt være fullgagnytter til flere folk vi sammensett om tørve eller kompleks. Til folk er verre fire nå, da de flyter inn og røkter dem enn det var for noen år siden. Og som også i tøytning, det var jævligere opplevelser i starvsvenningene og eldreøsene, som hadde gjort det at som hadde søkt atter til eldreøsene, de hadde haft jævligere opplevelser. Så det er også verst at hittet å satse på det. Og så det sjukkerheteren øsne at sjukkerheteren frøyngan øsne at faglig menning har tøytning. Så kan man säga, som ståan er nu, hva er det gjøre? Det mulighet for å iverande i helseskipaner, eller skulle vi færre tuksa ut ur boksen, som man har gjort i Ørenlund. Førjar er en utgjegare i mån til at rekruttera starsfolk. Vegna laknatråd i flere London har en strategi vært at flytte oppgaver fra laknon til avansere sjukkerhetterføringer. Avansere sjukkerhetterføringer har ekspertvitan og kunne være halsrøkt og vittjer til veksande tale av eldre ved kronisk sjukken og samansette tørve viser gransking. Og i menningaratlandene for sjukhusverket så var sagt at begge laknafella førja og serlaknafella førja har lagt grøyninger fram som viser at laknatrådte er skjera høyt i førjen sammanbåret ved andre grannland. Okkara grannland. Grøyningen til laknafellene sørste hest, til å si at det hendte kan ikke fra grøyningen fra 2016, stedfestet at det mangler flere enn 50 laknar i førjen sammanbåret ved andre norrland. Og i grøyningen til laknafellene vil ta seg om laknar generelt, til å si begge ivelaknar, praktiserende laknar eller kommunlaknar, hjelparlaknar, doldarlaknar og så framveis. Og så kommer vi inn og avansere kliniske sjukere, hva er det for nækka? Det er en autoriseret sjukeretterfrøyinger som har åknet seg kunnløyga av serfrøye stige, foreløyga at hekka sammensetter avgjører, og kliniske foreløyga til vikka virke som er utførst i konteksten, etla og i autorisasjonskravene i landet her vidkommende i sektor, og kandidat eller masterstig er tilmalt som etgång der gjevende. Lisbeth Fagerström, som har arbeidet nekk for i avansere kliniske sjukerøkt i Nord-London, som er steg i 842, hever i hese mynden grøyner hva det er som en avansere kliniske sjukerøkt for en gurger. Det er bøgnløs klinisk sjukerøkt, og i tog ligger lorsla, og gransking og menning er en pastor av oppgavene, case management, etla til at loja borgere gongter, samstarv, og vidtale at det var konsultasjon, coaching og vedløying av borgere, og etisk grunneier avgjører. Utbyggingen er gammel, kan man si. Den første utbyggingen blir i Lonko i 35 i USA, men i Norrlanden er det nok. Sverige blir i sin første utbygging i 2003, Finland i 2005, Norge i 2011, og Danmark blir i første utbygging i 2019, og i førjen har vi ikke utbyggingene. Ja, ettersom helsestående til eldre multisjuken ofte er avstående, er det avgjørende at røkten trykker en helse- og sjukrøkterfrøylig utgrøynen. Meta skal jaunan om holdarstøvna og røkten må brøytas heretter.
om det ikke vil gjøre en meting vi støy i høvån, helse og sjukkerhetsfaglige foreløkken, det store vante for at det ikke i nøga var tog, vil ikke hånd om mulige brøytingar, og vante for at urslitet vil at folk vil innlagt, eller atterinnlagt, at de har sjukhusvitsjer. Ja. Så det sumpa. Ja, i tilmelden har vi også hukt etter Jon, vi har nok snakket inn i at vi kan man si geriatriska, og jeg vil kanskje synte mer inn at det gerontologiska, til læreren om til at eldast. Og hun for helse og trivnad til eldre vaksen, sammen med demografiske brøydningene som langt og som for å være som for å vekse. Og til nok helst tog at disse brøydingene er for å sette verande helseskipene under trusht. Det har vi da også hørsnek om i milen. Innan gerontologisk gransking vil hukt etter hva det er tøytning for helse og trivnad, og til ikke bare tar vanlige og biomedisinske tattene som har tøytning. Man tar ofte om motion og kost og røyking og alkohol. Men til eldre er det særlig 2 vidskifter som har større tøytning for helsene og trivnaden til hjemme. Og vi er noen eller tilknyttet til hjemme, særlig til hjemme som har bo lunch i samme sted. Det vekser at vi er noen og tar for større og større tøytning, ikke bare hjemme, men også næromkvarvet. Og hodet aging in place, det vittjer retten til å være byggvann til hjemme, selv om man har finnet sjuk og foreløpet her. Og omfattende gransking og kanninger begge utenlands og i førjen øsene viser at det er det som eldre ikke til å bygge hjemme. Og etter øsene fortsatt måneder bedre løsning enn der dyre og røkterhjemsplassene som Jon var inne i av, og som har vært gongt under førjen. Så det løser seg at satse på tjenester til hjemmebyggvand. Det som gjør det mulig at folk kan bygge hjemme. Og i næromkvarven her kunne eldre vil lykke halte sine sosiale relasjoner og utønne de avhåmål som gjør tøytning for lyskøsk og samlag. Og en annen totter kjølreie, heter at det var reie og ekne løyve og ha avvarskan av ekne gjerandssted. Agency er et sentralt hovedtak og gransking om kjølseavgjørretten til eldre, og det har vist seg å ha større tøytning å kunne gjøre det. Og til også vist seg at han totteren vil et eller annet. Han møler ikke ofte avmarskere, han flyter ur Ekenheim. Hese hovedtakene er i travi, det som vi kaller for person-centered care, som vil lyst som en persons mishandlende tilgångt. WHO hever givet en rapport ut, her som de melder til at man fer fra en biomedisinsk tilgang i okkara skipan av helsetjenesten til en mer, her som det er fokus og sjuker, til en mer holistiska og personsmishandlende tilgang, her som dette er lagt til helsefremme, forebygging og rehabilitering. Og vi har også med østene at det er slik skifte for at trykke fortsatt halvføre i helseskipene, og bedre om gaskene og i tjenestene i samsvar ved tørv og innkjøringsønstekker og også tørven i samfunnet i røver. Og i en personsmishandlende tilgang her er det preferansene og tørvene til de ønstekker som er i middelen og tjenestene og jeg vil kjøpe ut fra Jesu.
så att det kunde stola folk i att vara hemma som långst. Jan var långt över inne i att de äldre som äldre öster kommer i samband vi ofta har multisjuker och det kan höjlva. Och hette har visar att de har skiftande törver. Och tog verda mätt att en person som i samman tillgång är väl äckna till äldre öster. Så vill jag också nämna att äldre helst är tandbölkren i samhällen som är minst homogener. Vi tar att man har livet imisk liv, har imiska utbyggvingar, imisk avhåmål och familjeliv. Så det tar svært øyntøynt å definere hva det er tydning for eldre som er samlet i en samfunnsbølg. Det er avverst å hitte etter hvordan eldre øke er skipa og om jeg sier tøyante hodtøkken så just atter i skipan av eldre øken. Og en eldre øke ble lagt ut var en eldre politikk og åraver i 2013 og eldre loven kom i 2014. Og at de kommunale stenen Øysten skipaner som ønsker vil regulere etter ved visitasjon. Dette kom jeg inn og at 17. Kommunefellet har Øysten en større anlegglott. Tilmelde om eldrepolitikk her skjøttes det i hodtøkken i 8 år. Her blir sagt at man melder til å ha en mer fjellbrøytan og smittelig bostedmarsjon i førjen, som kan ståle under at folk varver som kjøsavgjøret og kunne bygge for hjemme som langst. Øysten i eldrelovene satt dette 8 år, vi til at hjelpen skal ta etter til tørr, trivende forskjøyder og kjøsavgjøret borgerens. Og kommuner øyer kjipa for tjenesten som kunne ståle under at folk bygge for hjemme som langst. Og i tilmeld om eldrepolitikk sast østene hette østene tidlig vi at ikke så eldre som en homogen og en stått igjen samfunnsbalk, men at det øyre var at ikke støy i til ønstak av borgeren. Og i 1. januar 2015 har vært eldre øke flott kommunen at omsida, og i det det 8 eldre øke til Torsjøen kommune 8 øke for seg, og så det 6 kommunal samstadsøke. Og så samt øken, og så øken skjærstøv og imot til bøyde middel de som omanfor 6 trus, og samlet av folketallet. Og så tidlig etter tar man kommunale kjøpene som eldre øke der vi regulerer etter, så ganske øsne av verste suttja om hese tøytninger mikkel hodtøyken om å være hjemme, og at det her var reie ekne løyve, suttja starter. Eldreloven, hun avsetter at alle tjenester eldre økene skulle tekast ut fra en faglig meting. Og i praksis vil det si at en visitator, ofte en sjukkrakterføringer, et tvørfaglig tøyme, ganske en ergoterapeut vi, for å høyme vidtjen og vurdere eller mete om funksjonsstøy innenfor nødt og fremman undan avsett øk. Hentan her metingarskipanen, hun teker støy i til danska kjælfestinger og styringsanbonden fellesspråk. Og ta i samrøven som typisk er en tøyma ved Lio, så vil hentan samrøven omsett til tekst i 3 V-skipene, som et elektronisk styringsanbå, og i øyne ment ut fra fellesspråk. Og så enda vi stasjoner vi at hørsmeteren gjør et tilmeld om tjenester. Og til tjenestene øyne predefinerer i 3 V-skipene. Talan om det såkalla bom, eller splittskipene, her det vil skilt i midtelen, faglige tørsmetningene, som visitatoren stemte 4, og så avgjørende om å vite tjenester
Og ta det ofta en typisk døldarløyerne i heimatjenestene som tykker avgjør om det. Dette kan halda vid, gjøres det som det trobult, tog at i prosessen det vant for at rødden til de eldre, og i munn til tørv og ikke dette ned i midtelen. Hvis tater her så er en rettelig tøyende løyklåd, i munn til hver tjeneste vil tillåte til ønstelige borgerne, og slag gatekeeper inn i skipene. Karmaner som tørsmeterne, eller hvis tateren arbeider under, og sånn lite fleksibler, har også oppgang til at tøymen gjerne personlige tørsmeting og faglige møte om tørv og ikke kjøtt i ønstek. Fellesspråk var implementeret i fleste kommuner i Danmark 1950, og samstås var eldre økning omskipet etter til såkalte New Public Management-prinsippene. Her kommunale gøyren skulle styres etter en marknader løste, eller marknaderprinsippen, og vi New Public Management ber til effektivt å regulere virksomhet med eldre økning vi predefinerer og standardiserer tjenester. Her med nått til hver sett av hver tjenester ser. Og i hese skipene bare tørven til eldre og tilsvarende tjenester predefinerer og standa ganske i ansøkt til en personsmishandlende tilgångt. Man kan kanskje si at skipan høsker ytla til eldre økje, så det blir ytla til å definere en tørv og en løtemynd som visitasjonen at helstestående til eldre følelse ofte kompleks, og har vist seg at tørvene skifter fra det til det. Og man ser ofte at det som blir tillåtet under tørvsmetting, der tjenestene ofte brøytast i tog. Det så bara en mynd av gosse. Det ser ut inn i trøyver. Hatt her tjenestene som man kan bjøve, og hatt de økene som folk vil følge med innan. Og her heter sånne avverskan av de som starvast av økene. Det har vi et øsne valgt å hitte etter. De kanningarna som vi har funnet om løyklåten til visitater viser at de har avmarskede muligheter for å ta individuelle løsninger utra vi PCC, et eller personsmishandlende tilgångt. Dette skiltast ofte organiseringsene av eldre økene, og den eldre har helt ikke selv muligheter for at avvarske tjenestene, så det lagt der til rettes fra man undan. Så selv om visitator skal ha fokus på tørven, så han part av en system som langt avgjørst hver tjenester kunne være bjøret. Jonna Johansen har gjort det i samband med en kandidat, Støttmålerfrøy, en kanning av skipene i eldreøkene i Førjen, og har samråd vi visitatorer ur noen eldreøkene i Førjen. Og i hessen sitaten så sast at visitatorene i Førjen øyne oppleve at arbeidet til dem ligger i en spenningsfeltet. Midlene skulle gjøre en neiva meting av tørve og innskyns og innstekker, og ta rettlige og fleksible mulighetene for tjenesten som finnes i skipene. Her var en visitator som sier at det som jeg må huske det her at jeg ikke kan tilbyde ytelser som vi ikke har, så jeg må konstant ha i tankene hvilke ytelser vi har, og holde fast i det, fordi jeg nødt til å være lojal overfor min arbeidsplass. Vi talte en vante, og i hese skipene kan være at han verlig tørveren til eldre føringen, ikke kommer til skjønt der, til at visitator øynes, velger å sette fokus til øke som det blir til å vøyte en tjeneste innan. Og dette kan virke konserverende for skipene og stekke menneskene av tjenesten, så at det ikke vil samsvær vi tørv og ikke borgerens, og som kunne ståle dem og være hjemme som langst. Og starsfolk og økene, her så vi at en av høys finningen, og i to litteraturløytene som vi gjør da, visste at skipene vi standardiserer og predefinerer tjenesten for faglighet
og etisk omhugsende. Det kan gjøres en forring for at startfolk kunne bruke sånne faglighet, at de kommer ut til borgere, vid til at tjenesten er avsett fra man omtan. Og det kan virke omotiverende for helsestartfolk, som ikke velger at vite tjenestene som er avsett, eller at utinne seg vilt avlyttende og gjøre det som de faglige og etisk meta støvende krever. Og så er det brukeren selv. Vi meter ikke at skipen stoler under en personsmishandlende tjeneste. Her vil vi ikke sagt at opplevelsen til brukeren er så, men kan ikke også Rowan, som har kannet til hvordan det er at være eldre i fergen. Hun viser at nekva tøymon som finker tjenest og opplevde til at det tjenestene som finker og ikke svære av til tørvunsk. Kanning som er gjort i samband med en master av folkehelse viser at tjenestene er skjere imiskere fra øke til øke i fergen, og om det samsvær i middelen innskjene til borgerne og tørven, er tredjer av hver tjenester som det bøye, og ikke tog at kjølskipen er fleksibel. Han kan ikke vise øsne at utbøye av tjenesten er nekstøst ut om store og eldre økene, og måneder minne i smarre økene. Så det er å slå av øjene mittelen økene. Det skal sies at utbøye av tjenesten er måneder vakse, og i nøkken eldre økene siden det har lagt ut til kommuner omsider. Og til særlige tjenester som stod under over hjemme, som rehabilitering. Ja, kunne vi så gjøre dette øvelse etter medhengar i Danmark, av fellesspråk og øren styringsanpåen, og i allmenn omsetning som viser av avfleksible skipaner som ikke har så størst fokus og endamålet vid tjenesten. Vi melder til at skipan av kommunalen stolar under en helsefremjande og rehabiliterande tilgang. Her eldre selv kommer til årene, og uiplaster kan fåast fra lovarfestare skipan eldreøsene. Eldreloven, hun avsetter at alt som er 75 år eldre skulle ha en fyrbrytjande heimavidjan. Og hentan samrøven, hun ber bra av samrøven, her som man tåser sammen om helse, autonomi og personlige opplevelser. Og heter en helsefremjende tilgang som skundar under av borgeren selvårsetter året sin tørv. Hette er så 8 av tilmalen, og tilmalen som vi får hand i det. Iverskipet er enda mal ved loven om en personsmishandlende tilgang, og i verset av kommunalen stige, så at tjenestene vil kjipere etter tørre borgerens, og ikke predefinerer som nå. Og dette vil lagt til å kjøse av gjøre rettens ønsteka, og at tjenester er stående under over hjemme som langst. Det eldre er selv at det var en tøyende rødt i samband med kjipene av tjenester og vøyding. Og en så kommunefeller og størrelsesfolk av eldre. Ja. I tilmelden, i alt tilmelden har vi gjort hukkbord til eldre, som en av høyesårsøkene til vantene til arbeidsmedien, vantene til faglighet, vantene til utgang til helsetjenester, som tilmelden vidtjer. Og litteraturer av økene stoler under at stereotyper fætan helst øsner årsøken til og legitimerer. Jeg vet her en skipan som ser eldre som en homogena bølg, og tog kommer vi til at dere at det var predefinerer helsetjenester. Og årsøken er helst pastor av HSM. Og HSM snurrer seg om en stereotyp av fætan og fordommer her som snurrer om hver kjensler vi har med eldre og alderdommer, som kan føre til diskriminering. Og dette sast begge av nekken økene i samfunnet og østene i helseversen. Vi har også just utgivet en rapport om en frakrøying om HSM, og hun viser at
hon lite minka de sista 200 åren. Hette avhverst å hitje etter tog at hukkborer motveis eldre til tøytning for bei halsena, kjølsfætan og trivna til eldre følge. Og det viser seg at han negativ hukkboren rående og har større avløyngar enn den positive. Det ikke nekva kanningar gjør der i førjon om HSM, men av en gerontologiskøye i Asetron i 2012 gjør det lesende en kanning som her 644 føringar i Alsson 15 år og eldre i Øtland førjon var vi. De var spurt om hver 3 år kom at her fistelhoks ta i 2 året alderdommer. Så var sværende bølgeie i 3 kategorier, positive, usakner, negative og neutrale. Og utslitet var at 88% av lovtakerne, et eller annet nå tjøya, nesten 30% hadde en negativ hukkbord til alderdom. Og det var lov til måneder, og man hukte etter Kina, eller bostad og alt. Så vi kanskje ikke øyne noe ørvis her i ferien. Det snør seg om hukkbord motveis eldre. Vi melder oss til at det har vært gjort mer gransking av eldre øsene. Til tøyende, til gerontologisk avstøy hos større avverskan, bei gerontologisk avstøy og gransking, for hvordan fætene av at eldast vel. Og også noen tjenestene er skipeier av begge politiske og skipene er lignende stige. Tog det området er tilvidere om disse avstøyene. Ja. Og til Østene, Asa Rauenhever og i sinne gransking Østene visste også at eldre en så sammensatte bølger, så det ringt at bruke øyne og enkelte teori til å forklare til at eldast. Som sier Janne, så viser granskningen til Asa Rauen at det avbendinger om at eldre ikke får en personsmishandlende tjeneste som kan ståle under bygg for hjemme. Og at politiske viljen om en personsmishandlende tilgang ikke sett etter i skipene av eldreøsene. Og det til området vi må ha empirisk gransking som kan ha ansøkene med den politiske viljen og andan i eldre lovene. Vi får melde til at det har vært stånsett en grunner som kan ståle under gransking og i brøyenhøp av eldreøsene. Og at enda så vil jeg gjerne varspe ljøs av kommunefellet som har løyklåten av rådgjøva og vedløye kommunalpolitikeren og størrelsesfolkene i allmenne spørningen, å gjøre kunningertilfær og sånne haktøl og å følge menn av kommunene. Kommunefellet var hotla, løkfrøylig rådgjøving, men vi melder oss til at kommunefellet øsne for en løyklåt og jeg vet helsefaglig rådgjøving til eldreøk. Og vågner at det kjøtt legges en ikon av treet og hjemmesøyne, og som merker at denne funksjonen iverksett. Ja, så for Janver å ta sammen om. Vi var kjente kommunfellene, så har det jo rådgjøring innenfor badneøkje, så at vi tilmelder oss at det kommer en helsefaglig rådgjøring på samme måte innenfor eldreøkje. Ja. Samgang og skjelle 2019-2023 sier at loven om eldreøkje blir bøyna ved en endurskoa sammen med kommunen og øren ærende myndløyken.
og østene fortsatt vil endurskover, og det har vi tørst i fjellmillen at det arbeidet gjørst og lagt fram nå. Og så stendet det øsene i samgångskjelen at faglig krøv skulle settes, og røktartingten skal være avgjørende for startsfolkehåpen. Man kan si at røktartingten, man kan også si et faglig krøv og faglig kunnløyde som vi tar nevnt, som avtrøkende. Så at en tøytninger mitt til ettermeting etter, og til nemlig at det faglige som står i samgångskjelen som vi har lagt dette her, og ser at tøytninger mitt. Selv om det fortjeng tøytninger mitt, men det har ikke nevnt sammen vi faglige om foreløk og nøysen. Så diktergåver tjenester og treten for fortjelligere borardikt, som vi tar inn i også. Og det tog jeg gjøre noe nå til miljen 2 år etter, så det kan sikkert nåast. Som vi der var inne i oss, så det Moira en høyder hentor, det skal faglig til. Bedre helsefaglig dikt, minkar om innleggingar, som sagt, og bedre lovskastene til borgerne. En trygg og monadig røkt til multisjukar eldre borgere krever brøya spesialistvidan. Så en politisk atlan skal til nagrøyna tar foreløkar som øye at være til takst for at startforskning kunne hava etno vi til helsefaglige avritsene. Så okkar avhøytan at gjøre en atlan for i helse og sjukrøktar atøknon og i primæra gøyranon. Og et diktar godt og halvførst eldre økje til lønner seg fortjallige, til fremmer helse og fyrirbyrge sjuk og til eldre, og til fremmer rekruttering av startsfølge. Så at en atlan eller et åreskifte hever avhverst hver virer skulle være berande for tjenesten av eldreøkene. Hvis det skal være person-centered care, hva betyr det så? Så skulle begge skipan og karmar trykja at tjenestene være utint og trav i hese virer. Så, takk for. Jeg er ferdig at takk at jeg kom på om 4. Så ferdig jeg var så frek at jeg ferdig løyver med å spørre om det nægre tikkene som sitter med noen sporene, ikke som det har hun at sett Jolvor eller sånn, va? Jeg må lukke å si at man kan bare snakke i mikrofonen, til annars høyre det som ikke er det strøymingen ikke. Så hvis det er nægre som har nægre hun å få nægre utjobbet av tog som det har vært inne i år, så er det noe mulig men i middelen så føler man seg som man fyrer til et eller annet uten å lese lekser. Det er jo selv om det blir nemmere hvis det er at jeg leser jo alle i åren. Men her er ikke spørninger. Vi skulle nå haft landstorsmannen, først skulle vi haft landstorskvinnerna som så ble skift til en landstorsmann, at skulle de handen og alle det. Vi skulle haft det her tiltak nå etter hånden 4 og 4. Til utsett av imskon årsøgon som regel korona. Frutja dagen vi finner vite til at noen landstorsmæren var ferdig 17,5, så sier jeg, nå legger jeg simpelthen ikke ut av meg. Det er hver måned deg. Vi da tog finner jeg elstjåren at komme i hans her sted, og er ferdig at han og hånden er det her og litt. Jeg er vanlig at tid for å lese det her vel og vilje i jøkkenen, og ta til ettertekter til som skrivet her på. Jeg hvordan stolt av sånne arbeid noen som gjørst. Ja, tusen takk for det. Jeg kan komme i det og få handa etter her alle arbeid til tikkene. Jeg får si om det var mulig for kanskje 7 år, så er det mulig å være. Så, men takk for det. Ja. De skulle bare umynda det kunne til en unker landstorsmæv som stender her. Det skulle kjøres først. Og det er en stor dæver, nå tilmeldet til fellene første sjukkeraterføringer ved hanta. Spennende å være fyllt framlående ved tilmelden fra Tikkumbauen, Sunva Læsne og Jan V. Kristiansen. Til å bo at det var leslerøyner i eldrerøktene, og her var arbeid visendalige ved øyne. Så det er selvsagt at det er Tikkumstande 8-4 slukkende arbeid. Avbjørnene av eldreøysene store,
og er det velkjent. Det tog jo atråkande vid som samfunnet enderskoa, og om nøyot, nå hoksa bæg røkt og vidtjer av okker eldre borgaren. Og det har vi jo så eisen fæta og framlån i at det nok tiltrångt. Det har vært framme at hesar avbjørngar viser seg av flere måter. Bæg demografist, vid sikt for et dikt av tjenestene kring Atlantet, vid førrande starfolkgårdsko, yrkesførleika og fagligere menning, og i det sammensette tørven til okkara eldre, og i sjølven hukkbordene til de eldre. Alt dette må tegas til største alvaren. Det var nødgjøren i 15 at avbyrdene av eldrerøktene og heimatjenestene var lagt ut til kommuner og omsida, og hese årene har givet okken nødgjørens. Det tog bæg godt og nøyot, at han sluk ettermeding som hentan vil gjørt. Bant fyrir jól var anna tilmelde leti om samme øk. Tala var om lovar avsett arbeid, her ettermeding skulle gjerast av utleggingsene av eldrerøktene. Balkene var mannar vi fölkjur allmannamaleranen, futjamalanen, omkvarves- og vinnemalanen og kommunefellene. Her har vi hukt etter om loven og futjalasteren virkar i Rattland, og hvordan skipan vi samstagsrøyden virkar. Malt vi med landa til å gjøre brøydingar i loven om heimatjeneste, eldrerøkt og meira, og til nekka som landstorsmæren atler er under som kjøtast. Starfagatørren innan bæg røkt og nonsfrøy eisens. Og tog det nå fra politiskere sugge sett fokus på etter øk. Kan det være løtende gå så vidt til kommende 20 årene for å sitte starfolk til eldre, helse, allmanna og dagstående øk. Dette tilmelde som i det er handa setter særlig sjåneikene av leikloten til sjukkerøkterfrøyngene. Og dette en vinkel som bare spennende og avgjør støtning av visel. Tikkere faglighet og fer alltid å være berende innan eldrerøktene. Utan henta parsten viser tilmedene ikke alle myndene av en bedre tilgang til røkt og vidtjer av eldre folk i hele landet. Jeg gleder meg at lese tilfære og sannført om at vi har som tilmede enn at togende klubbe lagt at seg for å flytte eldre røkje fram av deg. Takk for jeg var bøyen vi til tiltaket og til å få handa tilmede. Jeg er ferdig at enda ikke at jeg kunne ødlån sammen med ødlån gå om samstartsførsten, aller beste etne og til å gjøre arbeidet og bli en byr. Takk for det. Jeg skal bare lykke å si at her tilmeldet prenta, og ligger her i videofakst at du fætan det beste prentet, så folk får det i hånden og lese det. Og det er ikke det kunne endelig av vi, og vi har altså prentet nok, så hvis det er halvt at de skulle ha vidt til omkring av tre, så takker de bare vi.